Takk, president. Et flertall på Stortinget vedtok i innstilling 51 S 2017-18 følgende. Stortinget ber regjeringen fremme sak for Stortinget om en ordning som sikrer elever på 1. til 10. trinn minst en time fysisk aktivitet hver dag innenfor dagens timetall. Vedtaket kom etter en årelang kamp over grunngjeves som et tiltak for å redusere sosiale helseskillnader. Regjeringen skriver i statsbudsjettet at det ikke vil følge opp vedtaket. Hvorfor respekterer ikke regjeringen Stortingets vilje? Statsråd Sanner. President, jeg tror ikke det er noen i denne sal som er imot fysisk aktivitet i skolen. Heller ikke jeg. Fysisk aktivitet er bra både for helsen, og det gir gode muligheter for både læring og mestring. Jeg støtter intensjonen bak vedtaket. Mer fysisk aktivitet for barn og unge, og særlig løfte de barna som er for lite fysisk aktive utenfor skolen. Regjeringen er opptatt av elevenes fysiske helse, fysisk aktivitet og fysisk aktivitet i skolen. Vi deltar i arbeidet om en ny handlingsplan for fysisk aktivitet, som Helse- og omsorgsdepartementet har ansvaret for. Vi mottar om kort tid resultatene fra et forsøk om fysisk aktivitet på ungdomstrinnet, som vi har initiert og finansiert sammen med Helse- og omsorgsdepartementet. I den pågående fagfornyelsen skal kroppsøvingsfaget få en dreining mot mer bevegelseaktivitet, blant annet for å ivareta et inkluderingsperspektiv. Faget skal motivere til en aktiv livsstil og bidra til god helse. I tillegg innfører vi et nytt tverrfaglig tema, folkehelse og livsmestring, som skal gi elevene kompetanse som fremmer god psykisk og fysisk helse. Støtteressurser til dette vil bli utviklet. Som representanten påpeker, skriver Kunnskapsdepartementet i budsjettproposisjonen at vi likevel ikke vil tilrå dette konkrete vedtaket. Det skylder blant annet formuleringen om at dette skal være innenfor dagens timetall. En times fysisk aktivitet hver dag innenfor dagens timetall vil kreve at skoler og lærere tar i bruk fysisk aktivitet i mattetimen, norsktimen, kunst- og håndverkstimen eller andre timer, helt uavhengig av om det fremmer læring i den timen, uavhengig av om læreren har kompetanse til å gjennomføre aktiviteten, og også uavhengig av om det kan gå utover det enkelte elevs læring. All regulert tid i skolen er til opplæring i fag. Dette er timer til fag som elevene har krav på, og der lærerne som nettopp kjenner elevene best, skal ha frihet til å undervise på den måten de mener elevene får mest læring og mestring av. Jeg mener det blir feil å detaljstyre lærerens valg av metode med lov eller forskrift. Mitt poeng er at hvis Stortinget ønsker skoletimer til fysisk aktivitet utover det som allerede ligger i timetallet, vil det kreve mer tid og lærerressurser. Da må det enten følge med penger til dette, eller så må Stortinget si hvilke timer de vil omprioritere. Det koster penger å tilføre timer i skolen, og Stortinget bevilger hverken tid eller penger til å gjennomføre dette tiltaket. Skolen skal være en læringsarena både for faglig og sosial læring. Dette er ikke et oppdrag vi kan ta lett på, og vi skal ha respekt for at elevene har krav på hver eneste fagtime som er innført. Toppe. Takk, president. Elever har også krav til en skole som tar vare på den fysiske og psykiske helsa. Og det er det som er utgangspunktet for hele dette forslaget, nemlig å gi barn en lik rett til god helse i fremtiden, og her har skolen et ansvar. Det er også slik at dette forslaget kom ikke ut av det blå. Det kom ut av at mange kommuner allerede har innført dette her. Regjeringen skriver selv at den står jo fritt i dag. Det er ingenting i læreplanen, kompetansekrav som hindrer dette i dag. Så hvorfor ikke gjøre det til et tilbud for alle elever når det er et så viktig folkehelsebegrunning? I innstillingen, når vi vedtok, så fremmer Høyre at den kunne være med på et forslag som sa en time i gjennomsnitt. Det kunne ha fått flertall, men så ble det trekt. Hvorfor fremmer ikke regjeringen en sak til Stortinget der en kunne vurdere hvordan dette her kan innføres? Statsråd Sanner. President, det er mange gode ønsker om hva som skal inn i skolen. Jeg sitter nå med ansvaret for å gjennomføre en fagfornyelse, en stor fornyelse av innholdet i skolen.
Da ønsker vi å gi mer rom for læreren til å være lærer, mer rom for dybdelæring. Det som ligger i forslaget fra stortingsflertallet er at man da skal detaljstyre læreren og begrense lærerens metodefrihet. Jeg sitter også med et annet vedtak fra Stortinget, hvor Stortinget nettopp ber regjeringen å sikre metodefriheten for lærerne, sørge for at lærerne har tilstrekkelig handlingsrom i undervisningssituasjonen. Jeg forstår at representanten er veldig opptatt av dette vedtaket, men jeg må også sørge for at andre vedtak blir ivaretatt. Og her sitter vi med to vedtak som strider mot hverandre, og da er det mitt ansvar å redegjøre for Stortinget hvilke utfordringer dette vil skape, og også peke på muligheter om hvordan vi kan håndtere det. Og jeg mener vi må høste erfaring fra forsøksprosjektene, og som vil sørge for at den erfaringen spres til andre skoler, slik at det blir mer fysisk aktivitet for barn og ungdom. Takk, president. Det er jo ingen overraskelse at regjeringen er imot dette forslaget, fordi regjeringspartiene stemte imot dette her. Det var flertall i Stortinget som fikk på plass et vedtak om at regjeringen ikke skulle innføre en times fysisk aktivitet hver dag, men fremme en sak til Stortinget om det. At vi ikke en gang får en sak der disse vurderingene kunne komme fram, der man kunne foreslått ulike måter å innføre dette her, som ikke går ut over læreren sin metodefrihet. Det er jo det vi reagerer på. Dette synes som at her har vi en regjering som vil ta omkampen, der en ikke retter seg etter Stortinget sitt vedtak. Det er rimelig spesielt. Og igjen, det spørsmålet som er stilt i stad, en kunne jo komme med forslag til justeringer av dette, som kunne også sikre metodefriheten for lærerne. Vi har aldri sagt det ikke skal koste penger. Statsråd Sanner. President, jeg har nå lagt frem en orientering til Stortinget i forbindelse med budsjettet for neste år. Og der redegjør vi for hvilke utfordringer det er ved dette forslaget, og hvordan det kan håndteres. Vi peker på at man kan vedta en forskrift, men da må Stortinget være klar over at det vil være i strid med andre vedtak som er gjort i Stortinget, hvor man nettopp understreker metodefriheten. Jeg har pekt på at Stortinget kan vedta at det skal være en ekstra time i fysisk aktivitet, men da må Stortinget også være villig til å legge milliardbeløp på bordet for å finansiere en ekstra time. Og jeg har pekt på at vi kan høste erfaring fra de forsøkene som er gjennomført, og bidra til å veilede, gi råd til skoler og lærere for hvordan man kan integrere mer fysisk aktivitet i skolehverdagen. Så president, i proposisjonen for budsjettet for neste år, så har vi redegjort for ulike måter dette kan følges opp på, og vi ønsker en videre dialog med stortingsflertallet om hvordan vi skal følge opp.